Bilbelte. Jepp. Utstyr. Jepp. Motor. Jepp. La oss få fart på denne festen. Så da gjør vi det. Bat-bilene er tilbake for nye eventyr. Gi alt! Og de er på... Hæ? Hvem er det? Miau! Det er Kitty! Catwoman's morsomme Catmobil! Åh, det er bedre enn det! Møt Kitty i nye episoder av Bat-bilene. Kommer snart på Cartoon Nito. Ella er et unikt barn, sånn som deg. Hun bor i et hus og leker med vennene sine, akkurat som alle andre. Og hun har det gøy, mer enn noen andre i hele universet. Ella er et barn sånn som deg, men i verdensrommet. Bli med ombord i romskipet til astronomiske Ella. En helt ny serie begynner i morgen 16.30 på Cartoon Nito. Nå er det tid for moro med Grissi og lemmingene her på Cartoon Nito. Grissi og lemmingene. Bli her for latter og moro med Mr. Bean. Begynner snart på Cartoon Nito. Ella er et unikt barn, sånn som deg. Hun bor i et hus og leker med vennene sine, akkurat som alle andre. Og hun har det gøy, mer enn noen andre i hele universet. Ella er et barn sånn som deg, men i verdensrommet. Bli med ombord i romskipet til astronomiske Ella. En helt ny serie begynner i dag 16.30 på Cartoon Nito. I en helt nytt snurrespretts-byggere. Vil du vite hemmeligheten deres? De er skikkelig flinke til å samarbeide. En sterk gruppe drar lasset sammen. Og holder sammen. Oppdag hva som gjør gruppen sterk. I en helt ny snurrespretts-byggere kommer snart på Cartoon Nito. Bilbelte. Jepp. Utstyr. Jepp. Motor. Jepp. La oss få fart på denne festen. Så da gjør vi det! Bat-bilene er tilbake for nye eventyr. Gi alt! Og de er på... Hæ? Hvem er det? Miau! Det er Kitty! Catwoman's morsomme Catmobil! Åh, det er bedre enn det! Møt Kitty i de nye episodene av Bat-bilene. Se de på Cartoon Nito og se enda mer på HBO Max. Nå er det tid for å ha det morsomt med Mr. Bean. Begynner nå på Cartoon Nito. Bilbelte. Jepp. Utstyr. Jepp. Motor. Jepp. La oss få fart på denne festen. Så da gjør vi det! Bat-bilene er tilbake for nye eventyr. Gi alt! Og de er på... Hæ? Hvem er det? Miau! Det er Kitty! Catwoman's morsomme Catmobil! Åh, det er bedre enn det! Møt Kitty i de nye episodene av Bat-bilene. Se de på Cartoon Nito og se enda mer på HBO Max. Her kommer de i en helt nytt snurrespretts-byggere. Vil du vite hemmeligheten deres? De er skikkelig flinke til å samarbeide. En sterk gruppe drar lasset sammen. Og holder sammen. Oppdag hva som gjør gruppen sterk. I en helt ny snurrespretts-byggere kommer snart på Cartoon Nito.
Ella er et unikt barn, sånn som deg. Hun bor i et hus og leker med vennene sine, akkurat som alle andre. Og hun har det gøy, mer enn noen andre i hele universet. Ella er et barn sånn som deg, men i verdensrommet. Bli med ombord i romskipet til astronomiske Ella. En helt ny serie, hver dag 16.30 på Cartoon Nito. Cartoon Nito! Peppa!